Vi er på vei inn i Nyalenda-slummen, et sølete, fattig område uten vann og kloakk. Her bor 200 000 av innbyggerne i den kenyanske millionbyen Kisumu. Midt i slummen finner vi det nyeste prosjektet til porsgrunnsmannen Jan Christensen. Her er prosjektet Gatebarn i Kenya og Arena-menigheten i Porsgrunn i gang med bygging av en ny skole for 150 barn. De første elevene har allerede flyttet inn i et provisorisk skur. Når vi kommer nedover her i slummen, så ser vi barna, de leker med grisene og oppe i kloakken her, uten skolegang. Dette er barn, i hvert fall veldig mange av de, som foreldrene dør av AIDS. Og så blir barna tilbake, enten det er noen familie eller det er naboer som tar seg av dem. Nærmere 40% av befolkningen er HIV-smitta. Her i slummen er en hel generasjon borte. Med en pose mat og noen vitaminer går vi på besøk i nabolaget til slumskolen, der AIDS og tuberkulose dreper. Det er jo tragisk, fordi at her ligger både mor og far, begge hardt syke. De fikk AIDS for rundt et år siden, og veldig hardt rammet begge to. Når du ser det lille barnet som sitter der hos foreldrene sine, og hun vet sikkert ikke hvor lang tid før at de dør begge to. Ute i sola igjen kommer maktesløsheten over mangelen på penger til medisinhjelp. Etter mer enn 10 års innsats i slummen blir Christensen fortsatt like fortvilet over hver skjebne han møter. Jeg føler alltid en sånn situasjon som dette, så føler jeg meg maktesløs og føler alltid det er tøft. Når jeg ser mennesker lider, har det vondt, klarer ikke å en gang neste reises opp, da synes jeg det er så vondt, særlig også når du har 3 barn rundt seg, som vi skal klare forsørge og så videre. På slumskolen i Nyalenda står elevene i kø og venter på mat. Some of them leave home without taking anything. When they come in the morning, they want to learn for a little time. Then they are tired, but always they are encouraged that after the classwork, there is a little play and there is porridge to take. So every child is pleased with the program at Nyalenda Slum School. Skoletilbudet gir foreldreløse barn et framtidshåp, men det er mange igjen uten tilbud i slummen. Det er veldig mange barn å ta, men kan vi redde noen, så har vi gjort en god jobb. Denne historien starter her med enkel hjelp og matutdeling blant rusmisbrukere, limsniffere og foreldreløse gatebarn i Kenyas tredje største by. Etter flere misjonsreiser i Kenya forlot Jan Christensen livet i klesbutikken i Porsgrunn og valgte i stedet utfordringen med å redde gatebarn i Kisumu. For å overleve så stjeler de. Robber og forsøker å få penger på denne måten, bytter penger og så videre, for å få seg et måltid mat. Sånn som vi gjør nå, det er det at vi da en gang iblant er nede, gir de mat og prøver å hjelpe dem på beste måten som vi kan. Mange av de er jo ned på en alder av 6-7 år oppover. Flere av de har vært på gata i mange år. De begynner veldig tidlig med limsniffing. Mange av de er fullstendig ruset. Mange av de ødelegger seg selv. Mange av de er vi klar over at det, rent menneskelig sett så kan vi ikke hjelpe dem. This is my home. I'm living here. And I'm still sleeping here. Siden starten på 90-tallet er det mange hundre barn som er reddet ut av rusmisbruk og livsforhold som dette, og fått sjansen til en ny start. I say marijuana make you very sad and make you even crazy. Yeah. And you need a very very good appetite. You need a lot of food because of marijuana. Yeah. But you know, we are here to help you so you can be free from marijuana. Get a job, yes. Be healthy. Even my
hope for the future. I can get help from my country so we can help you again to be free from this thing. Not live like that. 7 år senere er Jans akademi oppe i Åsen med utsikt over Kisumu blitt et stort skolesenter og en sentral del av denne historien etter tomtekjøpet i 1998. For å komme hit kjører vi over den gamle jernbanelinja som var forbindelse fra Nairobi til Uganda. Her går det sjelden tog i dag. Vi passerer et verksted som det ikke er kjøpere til, og kommer inn på kommunale veier som gjør utskjelte norske bygdeveier til autostradar. Bak den store porten ligger skolesenteret som en grønn oase. Her er det investert nærmere 7,5 millioner norske kroner. I kenyanske skilling er dette store verdier. Etter mer enn 10 års utbygging har Jans Akademi nå plass til 500 elever fra førskole og til lærerskole. De aller fleste barna på skolen er foreldreløse. Mange er plukket opp på gata og har på en måte vunnet et gullodd til en bedre fremtid. This one, when you subtract 60 from, it was 105, eh? No, he has just missed that small concept I'm trying to... Når vi vet at Kenya har en meget stor arbeidsløshet, og mange unge vokser opp, så ser vi det som er veldig viktig, det er å få en god utdannelse. Likedan når de tenker på gatebarna som vi har under rehabilitering, så vet vi også det at det er meget vanskelig for en gategutt å komme inn på en vanlig normal skole. Og det var egentlig grunnen til at vi så veldig klart vi må bygge vår egen skole, som kan da favne gatebarn, foreldreløse, og være med og hjelpe dem alle sammen. Som en slags førskole går gatebarna gjennom 1 års rehabilitering på Interfelt-senteret i byen, før de får begynne som elever ved Jans Akademi. I et klasserom med egen høne får de undervisning og lærer å innordne seg skolesystemet. Etter noen måneder borte fra det harde livet på gata er ungene fulle av livsglede. Slik som her i en heftig regndans og dusj, når regntidens kraftige vannskyll gjør skolegården om til et stort plaskebasseng. På skolen midt under ekvatorsola leker barna de samme lekene som norske skolebarn. Bare skyggene på bakken forteller at vi er langt fra polarsirkelen. Støtten fra Norge har gitt gatebarna en tro på fremtiden og hva de kan bli. I would like to be a meteorologist. I would like to be a newscaster. And what do you want to be? In television? Yes. I would like to be a soldier. I would like to be a president. Hey. Of the Kenya. Kisumu er en by med store kontraster. Byen har gjennom mange år tatt imot fattige folk fra landsbygda. Det har bare økt forskjellene mellom de fattige og de rikere som lever et bedre liv i byen. Kommunen har store utfordringer med høy arbeidsledighet, dårlig infrastruktur og et myldrende folkeliv i sentrum. Jan Christensen har vært en del av bybildet i Kisumu siden slutten av 1990-tallet. Håndtrykket og møte mellom ordførerne i de to vennskapsbyene Porsgrunn og Kisumu er et resultat av den norske innsatsen i Kisumu. Christensen har god kontakt med kommuneledelsen og Kisumu-ordfører Samuel Okello. Og høsten 2010 kom kommuneledelsen i Kisumu på besøk til Porsgrunn.
I tillegg til avtaler om kommunalt samarbeid fikk kenyanerne en 36 tonn stor gave fra vennene i Telemark. En søppelkompaktor som Porsgrunn ikke lenger kan bruke på grunn av nye regler for søppelfylling. Nymalt og nystelt blir vennskapsbygaven her kjørt ut fra søppelfyllinga i Porsgrunn til et nytt liv i Afrika. Med betalt sjøtransport hele veien fra Porsgrunn til Kisumu er den klar for store oppgaver på den kommunale søppelfyllinga, som ligger midt i sentrum av Kisumu, og som nærmeste nabo til et stort kjøpesenter. Jeg vet den blir viktig fordi at jeg har vært der nede, og det er det de trenger på søppelhevene, der det flyter. Kisumu-ordføreren er fornøyd med resultatet av besøket i vennskapsbyen Porsgrunn. Og han tror det er mer å hente i framtida. This is like we went fishing and came out with a big fish at in the first instance. So that shows that this lake is very fertile and there's more fish to be caught. Yes, sir. Welcome. Sagas. I'm so glad. Jeg så glad om det deg. Ja, jeg liker både. Og så deg i dag. Please, so good. Jeg liker både. Amen. Well, how is it? Everything is okay. Good. Yeah. We are doing But fine. I'm very nice to meet you. Yes. And I'm very proud of you. I am. And I'm proud you are my friend. I'm more than that. I'm glad to see you. Yeah, the same, Salas. You have been a good friend of mine when I was visiting Norway. Yeah. Vi er på besøk hos erkebiskop Silas Ovitti i en av pinsemenighetene i Kisumu. Og det er et hjertelig gjensyn hver gang de to vennene møtes. Ovitti snakker litt norsk etter utallige besøk i en lang rekke norske menigheter de siste 50 årene. Norge er et land med veldig gode mennesker. Veldig kjente mennesker. Veldig humble og friendly. De treated me så well. Halleluja! Hjertelig velkommen til her på mitt kontor. Halleluja! God er god! I love Norge. Jeg elsker Norge og norsk menn. Neste dag er vi invitert på messe i en av kirkene til erkebiskopen. Han har etablert menigheter og bygget kirker i en lang rekke afrikanske land. Han snakker litt norsk, har besøkt Norge for første gang i 61, og har jevnlig besøkt Norge i forskjellige menigheter, blant annet Saronsdal i Kvinesdal. Jesus takk i oro! Amen! I'm very happy to see you. Amora Hina Kanene. Very happy to be here and see all of you. Amora Hina Kawanka Kidokawanenu. Happy to see Silas and Bindi. Edo Amora Hina Kanene Silas. I'm proud that you are my friends. Afrikanerne har en, hva skal jeg si, en mye mer naturlig måte å ha gudstjeneste på. De er mer livlige, de synger, de klapper i hendene, de danser litt, de er mer fri enn det norske folk er. Og det er en del av lynnet her nede. Du kan si det sånn, det er utømmelig dette arbeidet vi holder på med. Vi kan holde på igjen og igjen og igjen, men tenk, i dag har vi barn på videregående skole, vi har barn på universitetet som har vært... Hjemme i Telemark forteller Jan Christensen støttespillerne sine om arbeidet i Kenya. Det er folksomt i menigheten når Christensen er på besøk. Med selskap av familie og venner forteller han om framdriften. Men dette møtet blir annerledes i det Porsgrunns ordfører Øystein Beyer går på talerstolen. I dag så har jeg som ordfører den ære å tildele deg kongens fortjenestemedalje i sølv. Ja.
Så dette her var overraskende. Jeg var glad. Og jeg må bare si tusen, tusen hjertelig takk. Gratulerer, det var jo rørende, da. Med kongens medalje på brystet møter hedersgjesten lokaljournalistene. Christensen er overrasket og glad for hederen, men han synes ikke at han alene fortjener æren for innsatsen i Kenya. Jeg vet ikke, jeg synes ikke jeg kan ta det ordet fortjent. Jeg synes det at det er så mange som har vært med i denne prosessen her, at jeg føler det er veldig vanskelig å si at jeg skal ha den æren alene. Etter et par timers kjøring fra Kisumu kommer vi til skolen for Ogiek-stammen. I dag er alle barna møtt fram for å ta imot oss. Det er en spesiell dag for skolen. De skal få nye skoleuniformer. Fulle av forventning stiller de seg opp. Det er nesten som julaften i oktober. I bilen fra Kisumu har vi med oss nye skjorter, bukser og skjørt. Og ekstra sko til de som mangler. Den lille skolen for Ogiek-stammen har blitt bygget opp gjennom flere år med penger fra blant annet organisasjonen Barnas Fredspris i Porsgrunn og Prosjekt Gatebarn. Som dere ser her nå, så har de fått helt nye uniformer. Ny genser, nye skjorter, slips, skjørt, strømper, sko. Og de ser så flotte ut, og de er så stolte, for de har aldri i sitt liv hatt så fint tøy på seg. Kjennes dette godt ut, og ikke ta på det. På Hove skole i Porsgrunn forbereder elever og lærere høstens innsamlingsaksjon til Barnas fredspris. Med hjemmebakte kaker åpner de kafé for elever, foreldre og besteforeldre. Barna synes det er viktig å gjøre noe aktivt selv for å hjelpe andre barn. Da kan alle som er barn, og så får det like bra som vi som har det i Norge. Vi har alt for mye, og hvis vi gir det som vi har alt for mye av til dem, sånn at de får nok, så har vi også nok, da har vi akkurat like mye, på en måte. Hva skal du ha? Salget går strykende, og det er en lang kø av sultne foreldre. Kaféen på Hove skole er en av mange hjelpetiltak blant skoler i Porsgrunn. Gjennom 10 år er det samlet inn mer enn 800 000 kroner til Barnas fredspris. De siste årene har en stor del av pengene gått til prosjekt Gatebarn og arbeid i Kenya. Barn, ungene og foreldrene og vi drar lasset sammen. Så vi blir liksom som en egen familie. Og den nærheten som de får til prosjektet, det gjør at vi skjønner at hjelpearbeid er noe som angår oss mye mer enn å se det på TV. Ogiek-stammen er en av de minste stammene i Kenya. Spredt rundt i landet teller de til sammen ca. 120 000 mennesker. Rundt skoleanlegget her oppe i fjellene bor det omkring 2000. Stammen har en helt spesiell tilknytning til Norge, for Jan Christensen var den første hvite som kom i kontakt med Ogiek-folket. Første gangen i 1996 møtte dem langt inne, hvor det var helt tett kratt overalt. Og der inne levde denne stammen. Kvinnene og barna de rømte til alle sider. De hadde aldri sett en hvit mann før. Og dette ga da støtet til å gjøre noe for denne stammen. Det viste seg senere at president Moi hadde gitt dem et stort stykke land som vi er på her nå. Og blitt delt ut, så de kunne begynne å lære seg å dyrke jord, plante mais og så videre. Og i dag så er det veldig mange fra denne stammen som bor rundt omkring her. Vi startet opp for noen år siden å bygge kirke som vi har bak her. Senere så bygde vi skole. To! To! Tre! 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 Four! Four! One! One! Two! Two! Three! Three! Four! Four! Five!
Inne på veggen henger sjekken som viser den økonomiske støtten fra Barnas fredspris i Porsgrunn. Gjennom flere år er det samlet inn mer enn 150 000 norske kroner til skolen. Det går til bygninger, skolebøker, skolesekker og utstyr, og nå nye uniformer. Besøket fra Norge blir feiret med festmåltid. Ei høne blir slaktet og partert mens de andre hønene ser på. Kvinnene lager mat, hønegryte og chapati, som bakes på tradisjonelt vis og steikes på en varm jernplate over åpen flamme i en stor steinovn. Resultatet er ordentlig nam-nam, servert på enkelt vis i en enkel hytte på den norsk-kenyanske Jans Kibuki School. Very hot. Hjemme i Kisumu igjen kommer den gamle dansemusikeren fram. Selv om det er mange år siden Kristensen var del av helgedansen og musikklivet i Skien og Porsgrunn, så sitter rytmene fortsatt i kroppen. Og jeg husker mye av den gamle musikken. Jeg synes den var utrolig flott. Flotte harmonier, og jeg skulle ønske mye faktisk av de harmoniene som vi hadde den gangen kunne komme inn blant den kristne musikken. De har forbedret seg atskillig de senere år, og jeg synes det er flott. Jeg mener personlig at all musikk og sang, det er skapt fra Gud, og derfor så ser jeg på det som en Guds gave. Og det var i denne tida han skiftet kurs i livet. Det var under faktisk den beste tiden vi hadde i orkestret hjemme, så var det da som jeg kjente et Guds kall. Jan Kristensen er gift og etablert på nytt i Kisumu. Her bor de i et hus med en oase av en hage. Men med barn og barnebarn hjemme i Telemark har han røtter i to forskjellige verdener. Familien hjemme i Norge har vel vært den som har sett minst til pappaen sin. Men nå har jeg bestemt meg for å være 4 måneder i Norge hver eneste sommer, og det hjelper veldig mye. Jeg har det utrolig bra her. Vi har veldig flotte naboer med amerikanske misjonærer rundt omkring her. Og jeg har et deilig hjem, et gjestehus som jeg kan ta imot gjester fra Norge, og vi har ganske ofte gjester. Så jeg føler meg absolutt ikke på noen måte alene. Når det kommer norske venner på besøk, og de til og med har med seg norske fiskeboller i kofferten, ja, da blir en enkel norsk middag til en sjelden festmeny i den varme ekvatorkvelden. Nå koser jeg, morsen. Nå skal vi spise fiskeboller. Fiskeboller? Ja. Så må du spise fiskeboller for første gang. Det smaker Ja. Langreist mat som skaper nære minner fra norsk hverdagsmeny. Jans kenyanske kone Ann har vokst opp i en landsby noen mil fra Kisumu og kjenner forholdene i landet både politisk og kulturelt. Sammen har de mer enn 10 år ledet hjelpearbeidet for prosjekt Gatebarn i Kenya. Jeg har veldig bra opplevelse med Ann. I don't know what to say in English. We have a very good experience in the work that we do together. Some people say helping one child is like a drop of water in the ocean, but one drop and another drop make up the ocean. Vi er på messe hos Masaiene i Amboseli. Musikk og dans skaper fest hos menigheten i den enkle trekirken. I dag er ekstra mange fra Masai-landsbyen samlet i kirken. De har fått besøk av Jan Kristensen.
Det går rykter i landsbyen om at han har et spesielt budskap til dem i dag. Jan forteller at vennene i Norge vil bygge en skole for Masai-barna. Er du glad for det? Det er ikke bare det nå. Skoleplanene blir mottatt med glede av masaiene, for utdannelse gir håp for fremtiden. Hvis du ser rundt her, så er det masse barn, og de trenger skolegang. Og derfor er jeg veldig glad for de pengene vi har fått, og kunne være med og bygge opp en skole her. Neste dag drar vi tilbake til masaiene. Vi kjører over store, støvete steinsletter og ser dyrelivet med gnuer og ikke minst store elefanter som er en del av masaienes verden. Vi møter landsbyrådet for å snakke mer om skoleplanene. Jan Christensen forteller at Barnas fredspris i Porsgrunn gir 15 000 norske kroner, mens prosjekt Gatebarn i Kenya gir 10 000. Tilsammen blir dette mer enn 260 000 kenyanske skilling. Masaiene peker ut byggetomta, men de er i tvil om pengene rekker til en hel skole. For både tømmer og byggematerialer er dyrt også i Kenya. Men med enkel standard, slik som på skolen i nabolandsbyen, så er dette likevel en god start. For mange av barna som går her, de går uten skolegang. Og foreldrene også dør, og barna blir stående igjen alene og trenger virkelig et, hva skal jeg si, hjelp til å komme til skolen. I hope the future of the kids will be very bright. And I hope they enjoy their life because now they are living in a very bad state. But I know after they get this education, after they come to Amboseli Jans Academy, it will be a great future for them. My dream is to see children get their rights, right to education. That is the one I'm pursuing because education is what has made me into what I am today. So right now I'm living my dream, helping children get education for a better life. Jeg synes det har vært helt fantastisk ord. Noen spør, Jan, vil du gjort det samme om igjen? Og det har jeg sagt, ja, akkurat. Jeg vil gjort akkurat det samme igjen. Jeg har ikke angret på disse årene. Det har vært fantastisk rike år. Møtt mange utrolig flotte mennesker. Og klart å få bygge opp det vi har bygd opp her i Kenya. Og jeg må si, jeg kan ikke frata meg å si at jeg er litt stolt av det.